Det er vanskelige tider, og regjeringen har selvsagt rett i at turbulensen i norsk økonomi i stor grad skyldes forhold utenfor våre grenser. Og jeg tror de fleste vil gi regjeringen en viss margin for uforutsette problemer. Men problemer har det med å dukke opp uanmeldt. Oljeprisfall og pandemi rammet oss under den forrige regjeringen, men vi kom styrket ut. Arbeiderpartiet i opposisjon brukte tiden på retorikk og på sitt beste ganske perifere problemer. Partiet har ikke vært godt nok forberedt på realitetene som ville melde seg da de fikk regjeringsmakt. Avlyste løfter har nok skuffet Senterpartiets og Arbeiderpartiets velgere. Men på noen områder har denne regjeringen holdt løfter som egentlig kun kan glede SVs og Rødts velgere. Jeg nevner avvikling av konkurranse som ville gjort offentlige tjenester bedre og billigere for brukere og skattebetalere. For eksempel konkurranse som har gitt jernbanen muligheter til å frakte flere raskere, punktligere og rimeligere. I stedet vil man presse ut private bedrifters tilbud av velferdstjenester, enda man fikk bedre kvalitet for færre offentlige kroner. Halvparten av landets barnehager som er private, lever usikkert, og det legges planer for å presse dem ut. Reetablering av offentlig monopol på en rekke områder hvor borgerne hadde vent seg til valgfrihet. Og nå vil man fjerne fritt behandlingsvalg på tross av upartiske utredninger som viste at mangfold gir bedre tjenester og samlet sett bedre utnyttelse av samfunnets ressurser. Og så bør vi se, siden jeg ser at helsestatsråden er her, vi bør også se på hva som skjer i sykehussektoren, som er fullstendig statsstyrt, fordi den ikke har noen korrektiv å sammenligne seg med. Her kan vi for neste år imøtese nokså kaotiske forhold, både når det gjelder prosjekter som er utviklet uten forståelse for fysiske og økonomiske realiteter. Virkningen av styringssvikten vil påvirke tilbudet til pasientene negativt. Når en sektor ser ut til å bli departementets bakgård, må Stortinget på et tidspunkt involvere seg og bli forelagt informasjon og beslutningsgrunnlag for å korrigere kursen. Det er som ventet at et rødt flertall vil øke statens makt, redusere grunnlaget for privat sysselsetting og privat sektors andel av verdiskapningen. Nyere og mer oppsiktsvekkende er at regjeringen har innledet det som skulle vise seg å være en tofrontskrig mot næringslivet. På den ene siden skulle mange bedrifter presses ut av ideologiske grunner. På den andre siden skulle de bedriftene som fikk være tilbake, utsettes for stor uttapping og overføring. Så det er vel kanskje dette Arbeiderpartiets talere mener er den store omfordelingen. Det er nemlig ikke fra de rike til de fattige, men fra bedriftene, hele vårt næringsgrunnlag, til staten.